Panelet presenteres av elektrokjeden Power, Akademiet og Moru Superchips. Men dessverre så er jeg også veldig glad i å være crazy. Nå kommer det en ny julekalender som heter Nissen i bingen. Det er veldig gøy, og det er masse forskjellige karakterer, men to av disse karakterene er based on noen reality-deltagere. Ja. Ser du hvem? Nei, ja, jeg gleder meg til å se det. What's up, Danny in the house? 24 år, jobber som artist, skuespiller, influencer, designer, fotomodell, DJ og SFO-assistent. Alexis Munt, det er årets julegave til kvinnen. Som person så er jeg ekstremt genert og beskjeden og bare hater egentlig alle former for oppmerksomhet. Men dessverre så er jeg også veldig glad i å være crazy og finne på helt syke ting hele tiden. Hverdagen til Alexis Munt består både av jobb og studier. Jeg jobber med å se bra ut og studere resultatet i speilet. Oh, sorry, jeg ler som en måke. Ikke bruk det, det må ikke være at jeg har han. Og jeg har han med den spesielle ratteren. Ho, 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 er det noen fine damer her, eller? Nei, hvordan var det jeg lo igjen? Det er gøy, altså. Ser du hvem der? Ja, men jeg ser, altså, det er jo faen meg det letteste i verden. Hvem da? Det er jo han, Adrian Sellevold, og han andre. Even Kvam. Even Kvam! Riktig, Vegard. Vi måtte sjekke med Adrian Sellevold hva han syns om Paradyn. Det er jo ikke helt spot on, men det er mye riktig, altså. Jeg er jo en energiklump, som de liker å kalle meg. Den blå luggen var ikke helt fan av. Men de kunne jo bare kalt den for Adrian Sellevold. Eller bare tatt meg med som en ekte karakter. Det hadde jo vært det feteste. Adrian Sellevold tok det med et smil. Han lo ikke. Nei, men han er jo sånn kul. Han er jo aldri... Jo, han er jo det. Har du sett han det sånn? Han er jo clean. Han er jo hakkende clean. Ja, men han er liksom chill. Jo, han er jo chill. Men uansett, konseptet her, det er da Nissene i bingen, heter det. Ja. Det er da selvfølgelig Espen Eckbo som står bak. Og hele konseptet handler om at 24 single mennesker samles på en nedlagt grisefarm for å leve parvis som nissefar og nissemor i 24 dager. Den som står igjen kan vinne 1 million.